2. april startet jeg med streåspannet mitt innover Skibotnfjellene. Jeg utsatte turen med 1 dag, fordi det har vært flere dager med uvær og stengte veier i Troms og Finnmark. Men nå er det i ferd med å bli et helt nydelig vær. Hundene følger skutersporet til en reindriftsgjeter. Jeg har erfaring med at du fort kan havne på ville veier når du følger etter reindriftsfolket. De har ofte ikke annet mål med turen enn å dra fjellene rundt for å se etter rein. Nå havner vi mot ei bratt fjellkløft. Jeg må gå frem for å sjekke om det er trygt å kjøre utfor med pulken. Det er mye brattere enn hva dronevideoen klarer å vise. Men jeg finner ut at det skal gå bra om jeg tar tak i bremsa på pulken. Ja, det er mange år siden at jeg hadde isfiskehull i ytterteltet. Jeg har vært litt plaget med at det har vært noen press på isen, så har vannet sugd opp i sneen, så har det blitt bare sump. Jeg kan gjøre et forsøk. Jeg håper det går bra. Så vi får sånn elendighet. Det blir spennende å få seg røya hvis man er i teltet. Det hadde jo vært veldig hyggelig det. Hva kan si, Unja? Det er artig å få seg en røya mens vi ligger og slapper av her.
Ja, hunder. Må vi ta og sjekke om det går noe fisk på I løpet av natta. Kan jo aldri vite. Her er kanskje ikke sjansen så stor. Røya dårlig å gå på sånn her stillestående bruk. Se der. En liten lake. Ja, det det vi hadde fått, en liten lake. Da vet vi det altså at det lake I der vannet. Det vet vi nå. Skal vi se her. En liten lake til. Da vet vi det. Det minst 2 laker I det her vannet. Helvete, den slapp. Jeg hadde den på. Den slapp igjen. Det var en ganske fin. Jeg hadde på I Storøya I sted. Masse med det samme. Jeg begynte på første fiskeholdet. Jeg skulle til å ordne med kamera. Der var han der. Oi, der har vi en. Men det var en liten, det var ikke Storøya. Der datt den av også. Men det var like greit, den var ikke stor. Ja, her det noe fisk her, ja. Og det skal jeg fortelle om den Storøya. Det tror jeg største røya jeg har hatt på noen gang. På isfiske. Men dessverre, jeg skulle ta den stanga nok I nedkant av holdet. Jeg fikk den ikke opp I holdet der. Jeg presset antagelig for hardt. Så den gikk av da. Det var synd det. Det var en virkelig fin fisk. Jeg vet, jeg snakket med en same her før. Han har fått røya på 3 kilo her. Så det går stor røye. Det ikke bare å få det. Men det eneste jeg har siden har ikke vært napp, bortsett fra den lille kanskje jeg har mistet her nå. Så det ikke noe særlig bitt, dårlig bitt. Ikke mye å skryte av. Men det var jo et fint vær, helt vindstille. Litt solgløtt mellom skiene. Men jeg tror det skulle bli litt snevær på ettermiddagen, så
Får nu bare nyte det her været. Nu var det virkelig fint. Det er vel en 6, 7, 8 minusgrader kan jeg tenke meg. Jeg har nu 5 hålborre her, så utenom her hvor jeg fisker nu, så har jeg 4 pilkestikker stående. Jeg har 3 med makk. Nei, 2 med makk og 2 med maggot. Jeg har en sen middag i dag. Klokka over 9:30. En sjelden gang så har jeg real turmat. Reinsdyrstuing. Jeg prøvde meg i går på Monsen sine poser. Tikka masala, men det var så jævlig sterkt. Til slutt så var det bare jævlig sterkt krydder det smakte, altså. Jeg klarte ikke på det. Jeg spiste bare kanskje en fjerdedel, så måtte jeg bare hjem. Det var ikke noe å skryte av. Jeg har en annen med Lars Monsen hjemme som jeg skal teste, for jeg håper den er bedre. Det her smakte nå helt all right. Dere har fått spist unna. Det er far sin tur. Dere har spist for lenge siden. Vi har fått en kar, men det er bare en liten kar. Det er bare en liten kar. Ja, vi mistet det. Det kan være like greit. Det kan være like greit. Men han er nå her da. Vi kan få store grupper. Jeg har fått på en litt finere kar her nå. Litt finere kar. Forsiktig med dem. Ikke sånn de er løse i kjeften.
Ja. Den var ikke så verst. Og fin og rød i farge. Han har tatt på flua. Det er ikke så dumt med å ha. Og han har tatt på nymfa. Ja, her har vi kaffen på. Det blir bra det. Morgenkaffe. Oi, her må vi følge med her. Ferdig. Ja, nå er det frokost og morgenkaffe. Ai. Ja, jeg hadde for 10 minutter siden hadde besøk av fjelltjenesten. En kar som kom på skuter. Han visste godt hvem jeg var. Han var og sjekket om det var noen finske skuterkjørere som hadde forvillet seg inn på norsk side. Han har vært litt plaget med det. Her og fiske på norske vann. Men det er reindriftssamer som har klaget litt for de forstyrrer rein. Og så fortalte han at siden samene begynte å fôre en del rein, så er reinene de kan ta oss og følge skuterspor, for da tror jeg de kommer dem til mat. Ja, det er ikke bare med den reindriften nå for tida, med de klimatiske forandringene. Det er bare et mann han likte seg. Da kunne du være i fred. Så han hadde siste arbeidsdagen sin i dag, så han tenkte at på torsdag så skulle han ta seg en tur hit. Men da er ikke han Torger her. Vi fer ned i morgen. Det blir siste dagen. Det såreste med denne turen det er jo egentlig at Sten Vegard, sønnen min, skulle komme til Harstad med kone og Edvard. Og det er litt ganske mye synd. Det var litt av en tvil om når de skulle komme, men det endte med at det ble krasj med denne turen. Så det er jeg nå litt lei meg for. Fantastiske gutten, min førstefødte barnebarn. Så det er litt sårt. Men jeg håper jeg får ta det igjen senere. Det regner jeg med at jeg klarer. Ja, jeg kommer til siste morgen på turen. Så jeg skal gjøre en siste fiskeøkt. Så pakker vi leiren og fer ned. Jeg har så mye tru. Men i morgen så er det fullmåne, så det skal jo være beste fisketid som finnes. Og dagen før skal jo også være brukbar, så men jeg vet ikke hvor mye tru jeg har på det der. Men i hvert fall så har fisket vært elendig til nå, det har. Og jeg er bare så små nappe på agnet. Altså, mange av de jeg har fått, de har stått så dårlig at jeg har mistet det. Det blir det siste forsøk. Det skal bli artig når jeg kommer tilbake og feirer selve hovedpåsken og hører fra Stian Yttergård. Han og dama er på Sara
javre og fiske. I Nordreisa. Jeg gikk opp fra Nordreisa. Men vi faktisk bare 3,8 mil fra hverandre. Så på godt føre så kunne jeg få dit på en dag med hundene. Det var gått greit det. Jeg håper de har fått noen storinger og hatt litt bedre bitt enn hva jeg har hatt. Ja, finere på isfisken enn jeg har det nå, det går det ikke an å ha det. Det er helt fullstendig vindstille. Kanskje rundt 0-1 grader. Det er varmt og deilig. Ja, nå er det virkelig flott. Der tror jeg vi tok han. Ja, Henja. Har vi fått på fisk på kikkholdsfiske? Vi har fått på vår første fisk på kikkholdsfiske. Det var jo artig. Ja da, fin stekfisk. Den er langt ifra kilosfisk, men fin stekfisk. Det kan man trygt si. Ja, ja. Det var en liten stekfisk, hun, ja. Ja. En liten stekfisk. Det var godt, men det er helt fint. Vi tar gjenbruk. Vi satser på gjenbruk, hun, ja. Det er det som er innenfor tida, det er gjenbruk.